usynlige tegn på at vinteren er på vei, med den influensasesongen. Og i år er interessen for influensavaksinen langt større enn tidligere. Tirsdag den 13. oktober. Hvorfor er det så viktig? Jo, akkurat nå er det veldig viktig også, å føle alderen. Mannen min er kols, så han må ta den, og da sa det egentlig jeg måtte ta den også. I år som ellers anbefales folk i risikogruppen å vaksinere seg mot influensa. Men denne høsten merker legekontor og apotek en mye større etterspørsel. Jeg vil si at i år er det veldig stor pågang. Jeg tror at hele situasjonen i år er veldig spesiell. Hvis man får influensa samtidig med covid-19, er det sikkert ikke veldig heldig. Kan det få gjort til influensavaksine? Han er lege og folkehelsedirektør. Men Vegard Nilsen får ikke tak i influensavaksinen. Det gjør kun de i risikogruppen. Slik må det være, synes han. Altså, det er en grunn til at de ikke er anbefalt. Fordi at hvis de får den vanlige influensaen, så blir de syke, men de får en enda bedre beskyttelse ved å gjennomgå sykdommen enn å bli vaksinert. Hvert år dør rundt 900 mennesker her i landet av influensa, og mange følger ikke anmodningen om vaksine. I år kan det bli annerledes. Og det er veldig bra, fordi vanligvis så er det veldig mange i anbefalt gruppe som ikke tar vaksinen. Og grunnen til at vi anbefaler disse å ta vaksinen, det er at de er i økt risiko for å få alvorlig forløp, sånn at de trenger sykehusinnleggelse. Anbefalingen er klar, men folk velger selv. Jeg skal ikke ta. Jeg vet at jeg skulle kunne greie en vanlig influensa 3-4 dager og hoste litt og sånn. Jeg vil ikke ta den.